Som ung student i Kristiania kastet han seg ut i et liv av rangling og festing og moro, som det gikk frasagn om i mange år etterpå. Om nettene oppsøkte man pikene, da ikke de mer anstendige frøkner, men gatens løse fugler. De skikkelige frøknene ville ikke ha med sånne rabagaster som Henrik Wergeland å gjøre, enda han forelsket seg dypt i flere av dem. Til slutt ble tumultene i det miljøet Henrik vanket så omtalt og så ville at prosten her på Eidsvoll bestemte seg til å kalle sønnen tilbake til prestegården.